Dette er Gudrun fra samlingsboksen.no. I dag skal du få lov til å hilse på to av mine gode venner. Han Mikkel Rev og Bamse Brakar. Jeg har laget et lite opplegg innenfor sosial kompetanse med utgangspunkt i disse to. De er bestevenner. Han Mikkel Rev er en litt sjefete, litt lure, men likevel veldig snill. Og han Bamse er litt mer forsiktig, litt genert, men han kan likevel gjøre ting som sårer han Mikkel. Og jeg har laget 10 små historier som er lett gjenkjennbare for ungene i barnehagen. Og til disse 10 historiene så bruker jeg han Bamse og han Mikkel som skuespillere. Den ene går sånn som dette. Det er alle ungene i garderoben, og det er bare en voksen som skal hjelpe å kle på hele gjengen. Og det er lange kø for å få hjelp. Bamse, han er ferdig. Han har klett på seg og står og venter. Mens Mikkel, han baler med å få på seg denne der, få ut på regnbuksa og få under strikken. Og baler. Får ikke det tid og syr bort på den voksne med den lange køen. Så kommer han Bamse. Hei Mikkel, skal jeg hjelpe deg? Ja, sier han. Og så hjelper han Bamse Mikkel på med støvelen, eller på med regnbuksa og strikken under. Og etterpå så får de to lov til å springe ut. Så springer de ut. Kjempeglad. Og så, etter jeg har spilt at det er fungeren, så begynner vi også å snakke om det. Jeg vil si å hjelpe noen. Hjelper du av og til noen? Kan noen hjelpe andre i barnehagen? Hvordan kan de hjelpe andre i barnehagen? Kan de hjelpe de voksne? Og masse slike spørsmål om da å hjelpe. Fokus i denne her snutten da var at vi kan hjelpe hverandre. Vi jobber slik som de fleste andre sikter å gjøre, med vennskap og sosial kompetanse nå i starten. Vi skal lage en gruppe av denne her gjengen som vi har fått. Og da er disse her kjempefint verktøy. Vi har også dramatisert at vi voksne har laget dramatisering for dem. Men det fungerer like godt med dere nå, og da kan du være alene hvis ikke du skal flere dere. I pakken så er det en Mikkel Rev og en Bamse Brakar hånddokke, og så er det da historien, alle disse 10 historiene. Takk for at du så på oss. Snakkast!